So, willkommen hier bei Inferring Supply Chain Management. Ich denke, es geht Lager, Lager Steering und Del of Quantitative Method, som i forhold til Lager Steering. Okay, det den største bit om den SMC200. Så først en introduksjon med en beskrivelse av de forskjellige typer av lager. Der etterpå har vi kostnad og IOQ, Economic Order Quantity. Det den viktigste del. Det må du skjønne om du vil jobbe i logistikk. Så først skal jeg beskrive de forskjellige kostnader som finnes i en illegal styring. Deretterpå vi skal forklare hvordan den kommer fra den IOQ-formulen eller R-displacement-formulen. Rett og slett vi skal snakke om etterbestilling, spesielt fordi vi et ledetid, så vi må også tenke på ledeting. Det finnes to modeller som basert på den IOQ. Først bestillingspunktmodell, som er en IOQ-modell pluss en sikkert lager. Så vi skal sjekke det. Vi skal ha litt matematikk med en beskrivelse og en normal distribusjon. Da på slutten blir det litt to-tre slides om tidsbasert lagermodell, som også basert på IOQ, en stor del av de modellene som den lagermodellen basert på IOQ. Så den tidsbasert, en andre måte av takle sikkert lager. Og på slutten, det blir litt diskusjon om lagerkontroll. Hva det viktig å spore, hva vi må ha en veldig tett kontroll på, hva spiller ingen rolle på en måte. Så vi skal se på den ganske kjent ABC-analyse. Det vi. Ok, så starter vi med introduksjon. Hvorfor legges til? Veldig enkelt spørsmål. Så først, på en økonomiseringspunkt, det en kostnad som bør minimiseres om mulig. For økonomi, det bare kapital som søvner på hylle, så den må kuttes. Men hvis du tenker på andre måter, på de ansatte, på de som jobber med salg eller markedsføring, det veldig viktig fordi du må ha en høy service for å levere produkt eller varer til kunder så fort som mulig. Så på en måte, vi en delvis motstridende interesse som må løses. Derfor lagerstyring veldig viktig, så vi kan forstå point der. For alle som vil produsere, som vil selge, lager en stor hjelp. Det veldig bra, fordi du har mye ressurser som du kan selge, mye produkter som du kan selge. Lager løser mye problemer i et bedrift. Mange problemer i et bedrift. Men det koster også veldig dyrt. Det står dyrt på anlegget. Så ideen at å bruke det bare når det effektivt. Ok, så vi skal prøve å se hvordan vi kan takle den motstridende interesse. Så, grunnleggende konsepter. Lager représente en nouvelle forme de lager capacité. Ok? So, ja, vi a forcé les lager, mais l'idée est que nous avons lager capacité pour résoudre un des problèmes qui sont dans la production planning. Différer pour les services bedrifter ou production bedrifter. Un exemple. Som
kommer akkurat från boken där renskap föring så får cirka lägre kapacitet. Ja, idén att vi kan pröva att lägre renskap för timarbetstid på sommaren, som menar att de jobbar få på sommaren och de har mieux jobb på januari. Så du lägre, de jobbar, de har mer fritid i resten av året och de väljer de mieux på januari. Okej, så det är en motor lägre på renskap. Jag har redan snackat om det med fritid. Flexitid, ursäkta. Flexitid. Så, flexitid, du jobbar få när du har få jobb och du jobbar mycket när du har mycket jobb. Då du lägre när du har få jobb, du lägre tid, arbetstid och du brukar det när du har mycket jobb. Okej? Sorry. Som jag redan sagt, lägre är aldrig ett problem i sig själv. Okej? Så, jag har redan snackat med Toyotism och Toyota och Lean Management, lite Lean Management. Och den idé och tumme för att se på Einstein. Vanligtvis, en lager är bruk för att lösa ett problem i produktion. Så, det är en dålig styrning eller en ting som verkar i bedriften. Och där du brukar en lager, för med en lager, du har säkert och har utstyr i god tid eller och att du kan producera oavsett planen och så vidare. Men det kostar dyrt. Okej? Så det är en stor lager är vanligtvis en symptom på att bedriften inte säkert riktigt. Så det är point. Det är allt normalt och en lägre, men en dålig styrning kan föra en ännu lägre nivå. Okej, så det är viktigt för att veta hur man styr ett bedrift och se på lägre. Okej, speciellt vid en dålig plan, vi ska la stå lägre. Vis vi har en dålig kvalitet och vi ödelägger ofta produkten, då vi må ha en lägre och så vidare. Så, självklart, det finns flera lager. Vi kan kategorisera på flera mått. Vi har forskjellige etterspørsel. Vi har en intern etterspørsel og en fra kunde. Som vi har så det är också en position i produktionsprocessen. Det lager kan lösa en del av problemen som finns i produktion. Eller efter funktion och bruk. Varför har vi en lager? Vi kan ha en lager så att vi kan leverera som fort som möjligt. Vi kan ha en lager för att vi har flyttat utstyr från A till B, från A till C, och vi tränger en lager på B. Och så vidare. Okej? Okay. Så, det finns två stora olika typer av efterfrågan. Oavhängig efterfrågan, så kommer från normal från kunden. Okej? Okay. Det är i stort sett det är för färdig produkter. Och vi brukar prognoser för att beräkna efterfrågan. Så det är väldigt enkelt. Du producerar stolar och det är efterfrågan som kommer efter stolar. Det är oavhängigt efterfrågan. Du har nästan ingen kontroll på. Då du har avhängigt efterfrågan, det är en intern efterfrågan i form av delar, komponenter och råvaror. Så, vi kan komma tillbaka på stolen, på de stolarna. Så, vi lägger stolar. Okej? Okay? Självklart, det är kunder som kommer och köper stol.
Oda du är uävenlig, du kan du är icke en stor kontroll på den etterspørsel. Det är väl det enkelt. Men selvfølgelig, når du produserer en stol, du trenger en stol set, en rigger, en bein, en skru, alle del som trenger for å legge en stol. Og da, selvfølgelig, du må ha du må ha noen legger på noen plass av disse komponenter for å bygge det. Ok? Så det er din. Ja, så produksjon, altså. Siste poeng der, der er det at det er også en ting at vi kan forstå at produksjonen ikke bare er styrt av ekstern etterspørsel. Så vi må også tenke at vi har hva som kom inn, og hva som kom ut. Ok, så som sagt, etterspørsel av stoler kommer fra ekstern kunde og er uavhengig. Normalt, vi er inne i en beslutninger som nå skal produsere stoler, hvor mange og så videre. Og da, vi må lagre en del. Ok, så det er ikke basert på registrering. Det er bare en mulighet. Og selvfølgelig, vi skal se det litt senere med MRP, Minimum Resource Planning. Vi kan bygge opp detaljert planlegge produksjon fra etterspørsel. Så vi skal på en måte bygge opp din interne lager på den uavhengige etterspørsel. Så vi kan regne ut av uavhengig etterspørsel og uavhengig spørsel. Så hvis du sier at ja, vi har en uavhengig etterspørsel av 100 stoler per dag, du kan si at vi produserer 300 mandag og 400 på torsdag. For eksempel. Og da du skal ha en lager fra mandag til torsdag. Og en til med det blir avhengig etterspørsel. Ok? Du har en lager på stolsettet, for eksempel. Så det er litt mer interessant, synes jeg. Det er posisjon i produksjonsprosess. Så se hvorfor vi lagrer i et produksjonsprosess. Først, vi lager råvarer. Enkelt til. Jeg trenger jeg bestiller råvarer, mener stort sett. Ok. Vi kan lagre varer i arbeid, work in process. Ok. Jeg er ferdig med bein, og jeg lagrer jeg lagrer beina, slik at de kan bli brukt litt senere. Vi kan lagre ferdig varer. Ok, stolene er ferdig, så da jeg lagrer det slik at jeg kan selge. Og tredje, asset management. Vi trenger en del av vedlikehold, reparasjoner og drift som må lagres. For å bygge opp For å bygge opp en stol, du trenger en skrujern, for eksempel. Og da du må ha en lager av skrujern, slik at vi kan jobbe. Og da det heter asset management. Det er litt, det kan være også, for eksempel, arbeidsgiverbil. For eksempel, det kan bli en asset management, det kan bli verketøy også. Hvis du trenger sveiseapparat for å sveise bein, da det blir også en lager på en måte. Du må kjøpe en del, du må ha en del som er på lager.
Okay, so they are accurate, no position, e-production. So this fur production a du lègre rovar, inimelum du lègre va work in process, ou et apo du a fer di a varer, ou rund ele production finas nun utstir som trenges for å produsere, fikk lørdag i operasjon og drift. Ok? Da, det tre forskjellige leger. Det fire forskjellige leger, sorry. Så nå har vi, vi kan også tenke leger per funksjon eller per bruk. Transitleger er en vare fra vei på en aktivitet i en nett, og det er som regel et transportsystem. Så jeg skal ha en veldig enkel eksempel på hvordan vi jobber på forskjellige kunder også. Og når vi sender utstyr fra A til Å, det kan skje at det vil stoppe. For eksempel, vi har utstyr som finnes i Bradvåg, og prosjekt slutter i Bradvåg, og vi har en ny prosjekt i Åkra, for eksempel. Og jeg kan ta alle utstyr på Molde, vent for å få mer informasjon eller ting fra Åkra, og sende den litt senere på Åkra. Så der har vi en lager i Molde, som er faktisk en transitlager. Ok? Sykluslager, veldig enkelt. Du bestilte 100 blyant hver måned for hele skolen. Så du har en lager, så du har bestilt 100 blyant. Det er ok, alle blyant finnes på, ligger på hylla. Du bruker det, og hver gang du bestiller, du fyller opp i en lager. Ok? Og da, innimellom, du har en lager. Det bufferlager, sikkerhetslager, det er som noe uvent skjer. Ok, alle kan forstå. Hvis vi kommer tilbake for det sveiseapparatet når vi snakker med asset management, så ok, vi må ha sveiseapparatet for å sveiseapparat for å sveise beina av stoler, ok. Men hvis en er defekt, vi må ha en lager, vi kan ikke stoppe å produsere på grunn av en ulykke på en sveiseapparat. Så der, vi må ha en bufferlager hvis en er defekt, for eksempel. Men vi kan også ha, da vi snakker med asset management, men vi kan også ha sikkerhetslager. Vi skal skal fokus litt senere på sikkerhetslager. Vi kan også ha en sikkerhetslager for å takle uventet etterspørsel. Så ok, slik at hvis en kunde kommer med en stor ordre, du blir ikke tomt. Så der er forventningslager. Så vi har allerede snakket om det på en måte. Vi snakker om den regnskap og de lagre arbeidstid i sommer for å bruke det i januar. Ok, så vil alle forstå. Jeg produserer ski eller snowboard da jeg lager i sommer og selger i vinter. En litt ukjent ukjent lager funksjon, det er frikoblingslager. Så vi har to operasjoner med to folk som produserer, men ikke på samme rett, samme hastighet. Og da, hvis en må vente at den andre er ferdig, vi kan ha en som venter mye. Ok, jeg skal forsøke et eksempel. Og der, vi kan ha en lager mellom to operasjoner, slik at en slipper å vente hele tiden. Ja, vi skal få et eksempel. Der har vi en produksjon EA som produserer 90
Niti per aul, petimer, o vi ar en andre som producere undro petimer. O P trenger en verb fra A for å produsere sin egen ting. Så selvfølgelig vi skal A B som bare drikke kaffe 10% av tiden. For å vente fra for den output eller produkt fra A. Så vi alle forstår at det er litt ueffektivt. Så vi kan ha en lager mellom A og B. Så A fyller opp lageret, og B bruker det. Så det kan bli også en løsning. Ok? Slik at B slipper å vente hele tiden.